Eller om jeg skal lage min egen introduksjon. Du kan godt det også. For jeg vil gjerne ta opp tråden fra noe Håkan nettopp sa, som vi er felles om, og som jeg oppfatter at Håkan oppfatter som veldig viktig, og som jeg selv oppfatter som veldig, veldig viktig. Altså i norsk kunstnerskap har vi et navn som på en måte skyller inn oss, Edvard Munch. Han gir på en måte retningen til hva malerkunst er. Og ut i det indifferente publikum så får man følelsen av at det er på en måte selve maleren som representerer malerkunsten. Men det er ikke helt riktig. Det er mange innganger til malerkunst. All respekt for Edvard Munch, men det må nyanseres når det gjelder hans plassering i kunstfeltet. Han sier det skulle ikke lenger males interiører og folk som leser og kvinner som strikker. Det skulle være levende mennesker som puster, føler, lider og elsker. Han samtidige, den franske Pierre Bonnard, sa det på en annen måte. Det dreier seg ikke om å male livet. Det dreier seg om, det er å gjøre maleriet levende. Jeg har lyst til å bare lage en slags plattform før vi begynner å snakke, for det som Håkan var inne på, den visuelle siden ved malekunst opptar meg veldig sterkt. Jeg må få lov å komme noen flere sitater. Paul Cézanne skal ha sagt: «Samme gjenstand, sett fra nye synsvinkler, er et umåtelig interessant studieobjekt, og så mangfoldig at jeg tror jeg kunne beskjeftige meg med det i månedsvis uten å skifte plass. Jeg trenger bare snu meg litt, litt til høyre og litt til venstre.» Richard Mortensen, den danske maleren, har sagt noe som interesserer meg. «Hensikten var å stemme vårt billedspråklige instrument så det ble rent i tonen. Det er en lang og besværlig vei, men det skal gjøres, og jeg maler selv i en tørr, saklig stil, frem mot et kort, presist uttrykk.» Jeg vil også bruke Picasso. Picasso har sagt, Braque sa til meg en gang, «I grunnen har du alltid elsket den klassiske skjønnhet. Det er riktig. Selv i dag passer det. Det er jo ikke hvert år man oppfinner en ny slags skjønnhet.» Da, i 1992, så jeg en utstilling i Grand Palais i Paris som het «Picasso og tingene», og den anbefalte jeg for deg, Håkan, og du reiste sporen seks ned og så den. Og den gjorde veldig sterkt inntrykk. Altså det er stilleben-motivene gjennom Picassos kunstnerskap. Og han har terpet på, altså hatt en kolossal respekt for klassisk kunst. Altså hvis du går tilbake til Cézanne, Seurat, Poussin, du går nedover i italiensk høyrenessanse, tidlig renessanse, og før det, og holdt på å bale med disse spørsmålene i hele sitt kunstnerskap, særlig i den første delen av det. Det som er bemerkelsesverdig i del kubismen, det er at han og Picasso, han og Braque, de lager et maleri med veldig begrensede virkemidler. Det er hvitt, svart, oker, rå sienna og kanskje en umbra. Og sånn holder de på, og det er ofte vanskelig å vite hvem som har malt det ene og hvem som har malt det andre. Men det må ha vært en kolossalt lidenskap for å få tak i de strukturelle og de visuelle sidene ved malekunst. Og så går man inn i den, altså dette var den analytiske perioden av kubismen, og så går man inn i den syntetiske, og så holder han på hele veien. Og så kommer Guernica. 27. april 1937 ble altså den baskiske hovedstaden Guernica bombet av tyske fly. Da er han parat. Han vet hva han skal. Han lager dette gigantiske verket, 3-4 meter høyt, 7 meter langt, og han har hele sitt visuelle apparat
intakt, og han giver på, og det et fantastisk verk. Men han visuelt sett utrolig godt forberedt. Altså det det fundamentet som jeg interessert å snakke ut fra, for det på en måte grunnstammen i hele min forståelse av malekunst, og sånn jeg oppfatter det malekunstens fremtid. Når det gjelder skissene, så jo det begynnelsen av det som etter hvert vokser opp til å bli bilder i stort format. Så det begynner alltid om morgenen ved kjøkkenbordet etter lunsj, etter frokost, og sitter og tegner en time eller to eller halvannen. Og det et veldig verdifullt arbeid med tanke på det å føre disse ideene frem inn i maleriene. Ja. Vi jo så heldige at det en et stort arbeid med tegning her inne. Og det skulle spørre om, du tok en så fin introduksjon, sånn at jeg mistet tråden i min. Og jeg har lovt min samboer, som ikke kunne være her, å ikke prøve å si noe smart, for det sa jo at det var ingen som ville høre på. Men jeg veldig interessert i din prosess, og det jeg synes var så fint med denne skisseboka, hvor du ser gangen i arbeid med utstillingen, blant annet utstillingen her i dag, hvor alt tegnet opp på millimeter papir. Og du har en veldig kontroll på det arbeidet. Så jeg tenkte vi kunne jo snakke litt om utstillingsrommene, og det å jobbe i museet, arbeide i museet her. Det var, ja. Nei, altså det begynner jo noe før skissen også. Jeg samler inn materiale, altså jeg klipper ut aviser, jeg fotograferer og har et arkiv. Og så kjøper jeg instruksjonsbøker, altså gamle gjerne instruksjonsbøker med et bildespråk som interesserer meg, og som jeg kan bruke til mine komposisjoner eller mitt uttrykk. Så jeg samler først veldig mye materiale, og bruker det aktivt også når jeg begynner med skissene. Men du også mye ute og leter og fotograferer. Ute og leter og fotograferer, og når du ser gjennom de fotobøkene mine, så det enorm i det. Altså det på en måte utkanten av det der man ikke trekker med seg gjester, for å si det sånn. Ja. Altså det liksom utkanten, randen av der man egentlig ønsker å oppholde seg. Altså den sivilisasjonens urolig hjørne, kan du si. Der jo, vi snakket litt om det, der jo veldig mange av de motivene som du sier ligger i utkanten i distriktet. Ja. Altså småskala industri, sandknusere, maskiner. Så jeg tenkte på, vi kunne, for du flyttet til Arendal ganske tidlig, og har bodd på Sørlandet og jobbet der, utenfor det vi kaller kunstens sentrum. Hvordan har det vært å jobbe, eller hvordan har det påvirket arbeidet ditt? For det første så var ikke det noe reelt valg at jeg flyttet ned dit, men etter akademiet så du fattig. Og min kone var student, og vi hadde ikke noe særlig å rute med. Og så hadde jeg gjort avtale om debutstilling i Kunstforbundet, så jeg måtte ha et sted å jobbe. Og da trakk jeg ned til, og min svigermor hadde et hus jeg kunne bo i, og fikk et litt atelier inn i byen. Men jeg følte det som en trussel, altså det å komme ned i en småby, og der følte at jeg så spøkelse på høylys dag. Så den altså du kan risikere å miste målstokken. Så jeg har vært veldig opptatt av akkurat det der, så lenge jeg har vært der nede. Det der med å lage et riss av hva som profesjonalitet, og hva som ikke det. Og der har jeg vært, jeg kan godt si, ganske knall her. Men så fikk vi, og veldig
flott initiativ fra Arendal kommune å kjøpe et industribygg som nå blitt Bomullsfabrikken Kunsthall. Og det har løftet kunstformidlingsnivået til et absolutt profesjonelt plan, på alle plan. For du har jo vært aktiv kulturpolitisk som kunstner. Nei, jeg har ikke ønsket å være med, bortsett fra da den institusjonen var i gang, så var jeg med i begynnelsen, men så, og det var en del klab og bab i første fase, men da vi skjønte at vi måtte strukturere dette stedet, og vi utlyste en stilling, så kom en fabelaktig kurator og leder, Harald Solberg. Og dette var i 97, og da han kom, så trakk jeg meg radikalt ut. Jeg sa til Harald, jeg vil ikke ha noen formelle oppgaver, nå er det du som overtar her. Han har gjort det glimrende, og vi har hatt det beste forhold. Jeg sitter i bakgrunnen og backet ham, og vi har hatt utallige informelle samtaler. Så det har vært en fryd å se hva han greide å løfte den Bomullsfabrikken Kunsthall til å bli. Så døde han på forsommeren, dessverre. Så jeg vil gjerne i aller største respekt for Harald si at han satte Arendal på kartet når det gjelder kunstformidling. Det for øvrig på Bomullsfabrikken jeg så mine første utstillinger selv. Så veier krysses sånn her og der. Men du har vært i bakgrunnen av arbeidet med Bomullsfabrikken. Altså det som var viktig for meg i starten, også, men nå, vi kan jo pense inn på det du spurte om, det var at dette er jo en liten by, og det er en liten resonans i lokalpressen. Og bare som et eksempel, altså i fjor så var det en svær utstilling med Marianne Heier. Tone Hansen fra Høvekodden var og åpnet utstillingen. Den sto i 50-60 dager. Lokalavisen kom ikke. Så går det noen uker, og så kommer det en ny svær utstilling, og det var Dag Alveng, som fyller hele første etasje. Det er en svær utstilling. 50-60 dager, avisen kom ikke. Og så ut på høsten, og det var kanskje det som rørte meg aller mest, da kommer det en svensk keramiker, som kom fra Stockholm med en fantastisk utstilling og ble møtt av Harald og hans stab og løftet den opp med et arrangement som får den til å virke helt gjennomført. Og hun kommer da til Arendal som om det skulle være en storby. Altså hun satser maksimalt, kommer fra Stockholm og kommer ned der, og utstillingen står i 50-60 dager og Agderposten kommer ikke. Så det er klart, det er en problemstilling der som er komplisert, og det gjelder jo selvfølgelig kunstlivet generelt. Men det som var viktig for meg da jeg var med i starten, det var å lage utstillingsrom som gjør at kunstnere blir interessert. Og vi har hatt gleden av å ha Håkon der, en svær utstilling. Og jeg er ute for at du hadde ikke kommet der hvis ikke rommet hadde vært av en klasse som løfter verket. Og det gjelder alle som har vært der, at de vet jo kanskje stort sett hva de går til, men det å se sine verk i god rom, med en profesjonell ledelse, det er begivenheten for kunstnere. Og det er begivenheten for meg her. Altså det har vært en ufattelig nyttelse å gå her og jobbe i disse rommene, som er en juvel, og som Trondheim kommune må ta usett vanlig godt vare på. For hvor viktig er byggene, altså rommene, når du begynner å tenke en utstilling? Hvor begynner du? Nei, først så fikk jeg planen av Merit. Eller det var kanskje Randi som kom med den aller først. Og så har jeg diskutert vedvaren med Merit. Og så har jeg tenkt over på et millimeterpapir, så jeg kunne få peiling på proporsjoner og begynte å lete etter verk og se hvordan de kunne forholde seg til rommet eller veggens størrelse.
Og så har jeg vært veldig heldig at jeg kan gå til Kristian Bjelland og få akkurat det vi har, som har vært uhyre viktig for den utstillingen. Jeg fant frem til 3 bilder av Stefanemuseet, som jeg også mente var viktig for den utstillingen. 10 bilder fra Kristian Bjelland. Og så et viktighet, etter min oppfatning, da, for Drammemuseet, som de kjøpte i fjor. Men det å kjenne på den kraftkilden som ligger i spensten mellom verket og rommet, det er en fundamental side ved forståelsen min av maleriet. Også fordi at maleriet er på en måte et farlig medium, med at den veldig lett blir en sånn håndtering når det gjelder kjøp og salg. Men at den trekker det ut av den kategorien og inn til et kunstobjekt som skal ha en kunstnerisk behandling. Så utstillingen er mitt kunstneriske mål, hvor du på en måte der føler at du kan drive det så langt som det er mulig innenfor en kunstnerisk ramme. Og det er så mange gallerier som driver på en helt annen måte. Du har 13 budusiner av de. Og det ligger ofte innbakt i deres retorikk en forløyethet. Så det ligger et segment av populisme og kunstnertyper som har den kjendisappellen som de spiller på. Så maleriet er en utsatt kategori som det gjelder å ta vare på og spinne rundt alle de seriøse komponentene som skal til for å løfte det til å bli et vedvarende kunstverk og ikke et salgsobjekt. Jeg tenkte på, når vi gikk rundt her i forrige uke og kikket, det var når vi møttes i Arendal, så snakket vi om det, eller jeg spurte deg hvordan du navigerer det forholdet mellom forventninger og på en måte din kunstneriske frihet. Du har jo her noen flotte fugleskapbilder her. Vi har modellflybyggerne, du har en del motiver som er blitt veldig ikoniske for din produksjon, eller for ditt arbeid. Og du kunne lett lage lettsolgte bilder. Hvordan navigerer du i det forholdet når du er i atelieret ditt? Mellom forventning og... Nei, det er riktig det at det er noen bildkategorier som jeg merker har større interesse hos publikum enn andre. Og da skal jeg være på vakt. Modellflybyggebildet har jeg tatt hånd om i forskjellige tidsfaser. Og de gangene jeg har gjort det, har jeg ment selv i hvert fall, at jeg har noe nytt å tilføre de. Altså tilføre det motivet. Mm. Og når det gjelder fugleskapene, så har det vært... Det ligger også en del fugleskap foran disse. Veldig redd for å ta det. Nå kan jeg ikke se at jeg kan... tilføre dette noe mer forløpig. Det kan godt hende det kommer, men da må du være ambisiøst, og du må føle at du nå kan revolusjonere ned i dette motivet og gjøre noe friskt. Men å begynne å... For det har vært skalde gallerister på meg som har sagt, kan du ikke lage litografier av det fugleskapet? Det går som hakka møkk. Den impulsen ligger i kunstlivet, og den er farlig. Og det gjelder disse modellflygebildene også, at jeg er veldig redd for å ta dem. Nå har jeg 2 nye. Den ene ble stilt ut i Oslo nå senere i høst, og den andre holder jeg litt tilbake og skal bruke i en annen sammenheng, men jeg føler selv at de er ambisjøse, og de kommer i en slags organisk prosess hvor tiden er inne. Men repetisjon er jo ofte viktig for mange kunstnere. Det er noe man går igjennom. Man kommer ofte tilbake til et motiv. Ja. Kanskje det kan gå mange år imellom hver gang. Så det har jo også en relevans for det du begynte med det en gang, og kommer tilbake dit. Hvordan tenker du om repetisjon? Og du repeterer jo mange, eller jobber med motiver, med variasjoner, som jo er en form for repetisjon. Jeg har på en måte forskjellige bildekategorier. Du har landskapet med fragmentet, også med vrakdelen. Fugleskapene, modellflybyggeren, gløtte ut.
det der kan jo det kan jo utvides og varieres på. Vi var inne på, eller jeg bet meg merke det at veldig, i mange av bildene dine så er det folk som er på jobb. De utfører et eller annet slags arbeid, de har en landemåler eller det er bilder fra arbeidsplasser. Har du hatt en jobb? Selv? Å tenke meg om. Jeg var vise gutt i et agrofirma i Tvedestrand i flere somre på rad. Ja. Og da greide jeg å kante en boks med ketchup, så det rant nedover gata. Men det beholdt jobben. Ja. Nei, det beste for oss kunstnere er jo ikke å ha en jobb. Men det har vært privilegiert at jeg kunne kaste meg inn i mitt arbeid om kunst, eller med kunst veldig tidlig. For så ut med en gang. Og det så jeg hadde jo en kone som var hadde jobb. Ja. Så bra. Visst er litt tråden. Jeg har litt notater som jeg har tatt. Jeg kjenner mange, veldig mange kunstnere som jeg kjenner jeg vet ikke om de er vanene, men de er ofte utpreget rutinemennesker. Noen liker å spise det samme hele tiden. Noen har på en måte nærmest ritualer i arbeid. Har du andre rutiner som er viktige for arbeidet ditt utover det som skjer i atelieret? Altså, jeg lever som byråkrat. Står opp til fast tid. Spiser frokost til fast tid. Lager skisse til fast tid. Spiser lunsj til fast tid. Sover litt etter lunsj til fast tid. Og spiser middag til fast tid. Og jobber om kvelden til fast tid. Hver dag. Aldri fri. Det høres ut som et vanlig kjedelig ut. Men der er vi inne på det der med kunstens besettelse. Og så drar vi alltid, hvis det er fint vær, pakker sekken og drar på tur hos søndagene. Og drar vi ut i skogene og fjellene inn i Vest-Telemark. Det er min hobby. Så jeg er veldig glad i musikk, så vi har en veldig stor platesamling med klassisk musikk, som betyr mye. Og leser selvfølgelig. Men nesten ikke selskapsliv. Så ytre sett virker det veldig kjedelig. Men det blir en veldig spennende utstilling. Ja, men for mye av motivene, eller... Men det er litt interessant det du kom inn på der, fordi at jeg har merket meg en... Jeg lurer på om det var på Lillehammer kunstmuseum, Svend Olav, Weidemann og Haukeland. Og da sier Weidemann at hvis noen tror at det å male er å stå og viske med en pensel, tar de feil. Det er en slåsskamp hele tiden. Og Arnold Haukeland skal ha sagt at det... er hvis noen som tror at vi bare sitter i en god stol og pirker i leire. Nei, det må være en innsats av alle krefter. En evig kamp på liv og død. Det høres veldig patetisk ut. Men jeg må få lov å være litt personlig, Håkon. Jeg leser intervjuboka med deg, så kommer du inn på alvoret. Altså den kampen og det kunstnergenet, som av og til er veldig trøblete. Det herjer ganske mye med en av og til. Og da kan du lure på hvorfor er det så ufattelig viktig for deg å få dette arbeidet til å løfte seg? Altså, hvor kommer disse impulsene fra?
og de er der. Og, de, og det vet du selv. Hvor forferdelig viktig det er. Jeg skal prøve å finne... Vi hadde en utstilling på Bomsfabrikken med Jan Hovström, den svenske maleren Jan Hovström, som snakket litt om det der. Han sier at mitt arbeidsliv består foruten ensomheten i atelier, også av fanisasjer, medieoppmerksomhet, utekvelder. Det er underbart. Men i neste øyeblikk må jeg gå hjemme meg. Kunstnerskapet gjør trangen til ensomheten fullstendig legitim. Jeg tenker på nærheten mellom kreativitet og galskap. Uten kunsten kanskje jeg skulle bli galen. Eller arkeolog. Atelier er min utgravningsplats. Mitt eget sympatiske dårehus. Her inne er man både pasient og overlege. Altså den komplisert verden man går inn i rent følelsesmessig, og det der at utenverden forstår kunstnergenets imperativ, det forventer jeg faktisk. Det burde være en selvfølge. Men skjer det i praksis? Hva sier du? Men skjer det i praksis at utenfor verden... Nei, altså man har jo familie, storfamilie og litt av hvert. Det er klart, man lever på en måte annerledes enn altså det rommet av behov for ensomhet og tilbaketrukkethet er veldig sterkt. Og det fylles med dette, altså av dette genet som eksistensielt sett vil ut etter noe ustanselig. Hva dette er, jeg hadde en opplevelse på samme utstilling på Lillehammer Kunstmuseum, eller på utstillingen i Lillehammer Kunstmuseum 1996. Det var etter åpningstalen, etter åpningen, så sto jeg ved et av bildene, og så kommer en mann bort til meg. Og så spør han, hva har du ment med dette her? Og så står jeg og famler veldig, jeg greier ikke å finne ord, og strever med å uttrykke meg. Og så blir han provosert, og så sier han, ja, men kjære deg, sier han, hvordan skal jeg skjønne dette her når ikke du skjønner det selv? Altså, når man er ute i det kunstneriske, så har jeg et sitat av Pål Helge Haugen, hvor han sier, det er ikke godt å vite hva det skal bety, men meningen kjennes. Og det er flere sitater her som er interessant å trekke frem i den sammenhengen der. Jon Fosse skal vel ha sagt at det skal dukke opp, ikke tenke seg ut. Jeg forstår hele tiden, men jeg definerer ikke, forklarer ikke og konkluderer ikke. Og bildkunstneren Eva Hesse sier at det som er min viktigste oppgave er å overskride hva jeg vet og hva jeg kan vite. Så det er ute et terreng som er veldig komplisert. Og Jasper Jones har sagt at noen ganger ser jeg det, og så maler jeg det. Andre ganger maler jeg det, og så ser jeg det. Begge situasjoner er fulle av feil. Og jeg foretrekker hverken det ene eller det andre. Og jeg brukte i boken med den flotte samtalen vi hadde, Merit, med George Bach, som sier at det må destruere enhver idé for å nå det uengåelige. Altså det, akkurat som det er, og som Jan Hovstrøm sier, det virker som penselen har sin egen vilje. Så det bygger seg opp en slags imperativ som du på en måte må være stille for å kunne fange opp. Jeg har også lyst til å komme et sitat til som
går rett inn i noe av det du snakket om, Håkon, og det er interessant. Luc Tuymans, den belgiske maleren Luc Tuymans, har sagt noe som interesserte meg. Han sier at bilder, hvis de skal ha noen effekt, må de ha en fryktelig intensitet av stillhet. Stillhet før stormen. Da er det snart storm her. Skal vi se? Neida. Jeg tenkte på utstillingen vi sitter i, som går helt tilbake til tidligste arbeidet fra 1999, var det? 96. Så det arbeidet her inne som spenner fra en 25-årsperiode. Ja. Hvordan har Leonard forandret seg i den? Hva har skjedd med Leonard i den tiden som kunstner? Nei, altså som slit maler. Og strev har alltid fulgt den, men når jeg ser det store bildet som Trondheim Kunstmuseum kjøpte i 1995-96, som henger ned nå, så får jeg sjokk. Altså det er en studie i slit. Altså det har virkelig, men det kom en del i mitt kunstnerskap viktige bilder i den perioden. Modellfugebildene, gressbilder, bjørkeskogbildene. Men det var altså det var en prosess med ufattelig ombestemmelse. Altså du gikk ut, og så ombestemte du deg, gikk det på igjen, ny ombestemmelse. Malte på, og så ble det feil, og så malte du en ny feil, feil på feil. Inntil du på en måte til slutt følte at du kanskje greide å rydde litt opp. Nå så er nok skissene veldig viktige før jeg setter i gang, at de på en måte tar noe av båden og sliter. Men slitet er der. Ja. Men jeg tror nok jeg går rakere inn til målet enn jeg gjorde tidligere. Altså mange ombestemmelser. Ja, det er jo mange, i mange kunstsammenhenger så snakker man om det med å gjøre feil og omfavne feil, ja. Men det å gjøre feil er jo ofte ganske vondt. Jeg husker da jeg holdt på den gangen med disse bildene, så hadde vi fått tre favne V som skulle inn i kjelleren. Og så tenkte jeg, hvis jeg skulle ta inn den V-en på samme måten som man har en arbeidsprosess oppe i atelieret, ja. Så vil du for det verste lure på om V-en i det hele tatt skulle inn. Ja. Hvorfor akkurat den V-en? Og så fant du ut at halvparten skulle inn, men så kom du kanskje på at det var kanskje den andre halvparten som skulle inn, at den første skulle ut. Og der ville du ha svære problemer med å finne ut av hvordan dette skulle bli til slutt. Ja, og den V-en kom fra Froland. Ja, der kommer mye god V derfra. Er det... Når man ser bilder, jeg har jo ikke holdt på i nærheten så lenge som du. Du har jo vært aktiv i 50 pluss år som maler. Hvordan er det å møte igjen eldre arbeidere når de kommer tilbake? Ser det ut som du husker de, eller er det... Altså, det rare er at det er noen bilder du har glemt. Ja. Og selv om du har strevet kolossalt mye med de, så har du glemt de. Et svik. Men noen bilder du gremmer deg. At ikke du så det den gangen, at du kunne ha gjort det og det for å få det løftet litt. Og andre bilder så ser du at du har på bausene gått greid å lose de noenlunde frem. Så det varierer veldig. Ja. Har du malt over noe sånn uten å si det og fiksa de noen gang uten å si det til noen? Når du har lånt inn? Som er kjøpt, som er solgt. Ja. Ja, kan det. Jeg skal passe deg. Nei, jeg har vært veldig forsiktig der. Men jeg husker nemlig da Trondheim Kunstmuseum kjøpte det bildet som henger ned nå. Det hang her inne, det kom fra Kunstens Hus, og da det kom opp hit så var det litt nok så gjennomtørt.
Så da gikk jeg på med sandpapir og pusset på det, mens det hang her, det var kjøpt av museet. Og da kom vaktmesteren ned og sa at du må ikke pusse så mye at hele bildet til slutt ligger på gulvet her. Nei. Men det der er en prosess som vil, det er klart hvis det kommer eldre bilder inn og du har kontrollen med dem, så vil du kunne korrigere dem. Og hvis de skal på en utstilling, så vil du det. Jeg tenkte på, du siterte en her som sa han var både sin, var det overlege og psykiater? Ja, han var pasient. Pasient og overlege, ja. For jeg har ofte tenkt noen ganger når man står i det som verst, at vi skulle ønske jeg gjorde noe annet, eller hadde en annen jobb. Og så har jeg da fantasert om andre jobber. For eksempel politietterforsker, for eksempel. Drapsetterforsker har jeg lyst til å være. Har du noen gang hatt sånne fluktfantasier i arbeidet ditt? Nei, ikke direkte, men jeg skulle ønske jeg hadde vært en usedvanlig god skiflyver. Det har jeg ofte tenkt. Ja. Jeg var en ivrig skihopper som gutt. Så, Øystein ler. Så, men ikke det. Det har jeg ikke. Jeg føler meg veldig privilegiert for å få lov å ha rommet rundt meg. Det psykiske rommet, fysiske, til å kunne holde på. Få lov å være frisk og kan få lov å holde på. Og det er ingen sånn planer om noen pensjonisttilværelse? Nei, det er ikke det. Bra. Skulle vi åpne for noen spørsmål? Eller vil du pense samtalen inn? Jeg vil ha en liten sekvens til slutt. Jeg holdt en liten tale ved middagen i går, og vil gjenta noe av det. Altså, det har vært helt perfekt å jobbe med dette kunstmuseet. Altså, det har vært en fryd fra dag 1, da jeg fikk min første henvendelse, og så har kurator Merit vært helt fantastisk. Altså, det er virkelig noe som piffer inspirasjonen videre. Og Johan, med deg, og med hele staben din, så må dere være stolt av dette stedet her. Jeg husker jeg leste for mange år siden en uttalelse av Nicolas Poussin, som vi oppfattet som en fantastisk flott maler i kunsthistorien. Og de beste bildene hans, det er et eventyr. Han skal ha sagt, jeg har intet neglisjert for å være blant de store. Og jeg føler her, altså jeg må si at det gjorde sterkt inntrykk på meg, da vi, det første bildet som, må du høre Marianne, det første bildet som ble satt opp fra Christian Bjellands samling, og vi fikk ikke klemt delene ordentlig sammen. Og vi fikk det opp, og jeg synes det var bra nok. Men museet synes ikke det var bra nok. Og med tanke på all den jobben som skulle gjøres ellers, så synes jeg det var urimelig å skulle ta det bildet ned igjen, og så gjøre den operasjonen på nytt, måtte skrues opp, men så kom jeg her på i går morges, bildet var tatt ned, 4-5 mann står rundt, teknisk konservator har fått et bånd som hun klemmer til rundt hele bildet, får det sammen og får det opp igjen. Så det har vært normen i alt dette arbeidet, helt fra dag 1 når det gjelder samtalene våre, mailene, boka, det videre arbeidet her. Så dere må være stolt av dette stedet. Og jeg håper Trondheim kommune og de som støtter dere gir dere det dere trenger. Så det har vært en fryd, og jeg har veldig mye sammenlignet med. Jeg har hatt store utstillinger i mange år, og vet hva jeg snakker om. Så jeg vil få lov å igjen uttrykke min største takk.